Jeg skal fortelle litt om Statoils strategi for offshore vind. Jeg skal fortelle en god del om Hywind-konseptet, som dere ser bak meg her. Og litt om statusen på det pågående prosjektet som har vært referert til tidligere, Hywind Scotland, som blir verdens første flytende offshore vindturbin. Ikke mølle, møller maler korn, turbiner produserer elektrisk energi. Første park til havs. Første turbin satte vi opp for 8 år siden. En demonstrasjonsanlegg utenfor Karmøy, som jeg også skal fortelle om. Og så vil jeg si litt om fremtiden, slik vi ser den etter det. En strategi på fornybar energi har vi hatt i mange år i Statoil. Vi har sagt at vi skal ha en skrittvis vekst. Denne strategien ble revitalisert ganske kraftig ved forrige strategioppdatering, hvor vi også opprettet en egen forretningsenhet, NES, eller New Energy Solutions, som jobber med flere ting. Offshore vind, sol. Jeg er veldig glad for at sol er inne igjen, faktisk. Det skal jeg ikke snakke mer om i dag. Energilagring er viktig. I tillegg til den høyre siden, som er aktiviteter som er knyttet opp mot våre mer tradisjonelle aktiviteter. Men jeg holder meg til venstre i denne figuren i dag og snakker om offshore vind. Jeg tror vi skulle hatt et ganske stort kake på kakestykket på den figuren du hadde. Hvis vi summerer opp det vi har i vår portefølje i dag, så er vi over 1000 megawatt. Men det er mulig at det er nok totaltallet, og hvis du ser på Statoils andel, så er vi vel da typisk på 500 megawatt. Det er ting som er i porteføljen vår og under utbygging. Og de ser dere her. Og da, litt artig da, at vår første offshore-turbin faktisk var flytende. Hywind Demo utenfor Karmøy i 2009, og 2009 var da 8 år etter vi begynte å jobbe med å bringe offshore vindkraft ut på dypt vann. I 2001 så holdt danske aktører på å bygge ut Horn Strev, som var den første offshore vindparken, 15-20 meters vanndyp. Vi hadde litt god tid på jobben i 2001, for da var det ikke så veldig gode tider i markedet, og vi fikk lov til å se litt på andre muligheter som kunne gjøre at vi kunne komme virkelig offshore på dypt vann, det vil si 100 meter og mer. Sheringham Shoal, den satte vi i drift i 2013 utenfor England. Dudgeon, som er storebror til Sheringham Shoal, som ligger enda litt lenger ut i havet, den begynte å produsere, leverer sin første strøm denne uken. Og dette er store havvindparker. Vi er i gang med Hywind Scotland, 30 megawatt. Det er 5-6 megawatts turbiner som skal begynne å produsere strøm til markedet i år. Så er vi sammen med E.ON, utbygger av Arkona, som er en vindpark i tysk del av nord for Tyskland, rett på andre siden av grensen mot Danmark, der Kriegers Flak skal bygges ut, som de dessverre tapte i budkamp mot Vattenfall. Disse offshore vindparkbudrundene er spennende, og det er en tøff konkurranse, og som det ble sagt her i dag, de har virkelig drevet kostnaden ned noe voldsomt. Og det er to måter å vinne et bud på. Du kan være dum, eller du kan være best. Og det å finne den balansen der er faktisk ikke så enkelt når det er en lukket budrunde. Potensialet er stort. Dogger Bank er et veldig interessert område der vi er med. Og hvis du ser da på det som er gitt konsesjon til, 4 ganger 1200 megawatt, så begynner vi å snakke om svære energiprodusenter.
New York nevnt. Der har vi akkurat vunnet en budrunde, så får vi håpe da at vi var best og ikke dummest. Og det tror vi var, altså best. Det at det stor interesse for det vi holder på med, også på flytende vindkraft, viser at vi har greid, eller at vi har solgt en 25% andel til Masdar, som et, skal man tenke, kuwaitisk, eller er det fra Qatar? Ja, kuwaitisk eller katarsk energiinvesteringsselskap. Og det er vi veldig glad for at vi har fått med oss de. Dette er en figur som viser hvorfor Nord-Europa og Nordsjøen er store på offshore vindkraft. Og dette her viser vanndyp i forskjellige deler av verden. 0-60 meter, det er området hvor du kan bygge ut bunnfast vindkraft. Og klart, sørlige deler av Nordsjøen er et slikt område. Det er ikke så mange andre sånne områder i verden utenfor New York. Har vi områder utenfor store energimarked som Japan, vestkysten av USA, som kanskje er det største energimarkedet man har. Der er det ikke mye områder som ender seg for bunnfast vindkraft. Og det er klart, det er den store driveren for å engasjere seg i flytende vindkraft, som jo ikke er noe enklere å få til. Dette er viser Hywind-konseptet vårt. Når vi har utviklet Hywind, så har vi tenkt enkelt. Det enkle er ofte det beste. Hvor enkelt kan vi gjøre det? Og en av de enkleste strukturene man kan bygge, det er et rør, en flaske. Det er en enkel struktur som vi også vet fra vårt engasjement i utbygging av olje, at en sylinder som flyter dypt, den har gode bevegelsesegenskaper. Og det er klart, det er viktig at bevegelsene er snille, og at den ikke minst har evne til å overleve veldig tøffe veiforhold. For skal du ha vind, gode vindforhold, så må du langt til havs, og der er det tøffe veiforhold. En annen ting som er viktig, du må kunne ta en helt standard turbin som ikke er tilpasset i det hele tatt, og sette opp på konseptet ditt, hvis du skal lykkes i markedet. Og det er fordi at hvis du skal begynne å skreddersy nå, så øke kostnaden voldsomt. Vi må være en del av det store effektive forsyningskjeden for vindturbiner. Tre ankerliner, det kommer en kabel ned, og så er det noe som er veldig viktig for å, som Finn Gunnar har vært meget sentral i å utvikle, han innså fort at hvis du ikke gjør noe spesielt med den regulatoren som passer på hvor mye energi turbinen produserer. Det vil altså da si når vindhastigheten er så høy at turbinen ikke kan ta imot mer kraft. Du har en generator som kan, på Hywind-demo, så er den 2,3 megawatt, og når det blir mer enn 12 meter per sekund vind, så må du begynne å slippe forbi vinden. Og der er et aktivt reguleringssystem som hele tiden passer på at generatoren ikke må ta imot mer enn 2,3 megawatt. Hadde vi brukt en helt tradisjonell regulator på Hywind, så hadde den ødelagt seg selv i løpet av uker og måneder, fordi du hadde faktisk pumpet bevegelse inn. Dette skjønte Finn Gunnar tidlig, og han startet utviklingen av en regulator sammen med meget skarpe kybernetikere, og vi greide faktisk å lage en regulator som minket bevegelsen, og dermed økte levetiden til denne konstruksjonen dramatisk. Og også faktisk bedre produksjonen litt, for når du demper bølgebevegelse, så tar du faktisk ut bølgeenergi. Men det er ikke veldig viktig, altså, annet enn det at den, som sagt, øker levetiden, og det er viktig. Dette er den historien vi egentlig har fortalt hele veien, at vi ønsker å ta ett skritt av gangen, som for så vidt har blitt sagt her også, ikke sant? Denne teknologien må funke når den implementeres i stor skala. Og det er derfor jeg har tatt et mellomskritt via en pilotpark. Men, skal bare oppsummere for Hywind-demo. Den har altså da vært i produksjon siden 2009. 55 gigawatt-timer er produsert.
Og den har produsert bedre enn de fleste av altså, og dette er en turbin som har produsert svære serier av, så man kan hele tiden måle mot andre turbiner. På sitt beste år hadde den over 50% kapasitetsfaktor, og en god vindpark ligger mellom 30 og 40%. 50% er helt til verdenstoppen. Og i vindstyrker maks over orkan så har den oppført seg helt eksemplarisk. Hywind Scotland er da det neste skrittet. Nå snakker vi om en investering på 2 milliarder. Vi har altså da fått med oss en partner. Hvis man ser på kostnadsreduksjon, for kostnadsreduksjon er viktig. En ting er det de tekniske utfordringene, men de kommersielle utfordringene må også løses hvis dette skal bli industri. Så sammenlignet kost per megawatt har vi fått en reduksjon på mellom 60 og 70%. Og dette viser på en måte hvordan størrelsen har økt relativt fra demoen til Hywind Scotland. Vi har måttet lage en grunnere struktur fordi at vanndypet er mindre. Nå ser den her at jeg er ferdig, men jeg har kanskje 1 minutt igjen. Det er bra. Denne figuren er kanskje best. Her har vi da en arbeider nede på verftet i Spania, og det viser litt av dimensjonene her. Og det er også en veldig god illustrasjon. For å trekke et sånt løp, så trengs det faktisk en industriell aktør som Statoil, som mener at det er penger å tjene. Og faktisk, på Hywind Scotland så tjener vi penger. Og det er klart takket være at skotske myndigheter ønsker dette og gir oss rammebetingelser som gjør at vi kan tjene penger på dette prosjektet. Kostnadene må ned, og det vi har sett på bunnfast offshore vind gjør oss veldig optimistiske, faktisk. I tillegg til å teste ut flytende vindturbiner i parkkonfigurasjon, så tester vi også ut dette koblet inn mot en batteriløsning, slik at vi kan levere høyere kvalitet på strømmen vår og dermed ta mer betalt. Et eget prosjekt inne i Hywind Scotland som vi også er veldig fornøyd med. Og da var jeg vel ved målet. Vi tror at fremtiden er flytende for offshore vind. Jeg har vist dere hvorfor, at hvis du virkelig skal utnytte havet, så må du være flytende. Og vi mener at vi befinner oss ganske langt fremme i feltet, blant de som jobber med å gjøre dette kommersielt, også uten støtteordninger. For det er det som er målet, ikke sant? Skal dette bli levedyktig over tid, så skal vi greie oss sånn som der hvor vi nesten er nå for bunnfast, at vi greier oss uten støtteordninger. Subsidier må jo være bare midlertidig, ikke sant? Det er et virkemiddel for å oppnå noe langsiktig. Men det var en ting jeg tenkte på. Dette er jo en ganske ny næring, eller hva skal jeg si, industri, et nytt industrieventyr, og da trenger man jo Ja. pionerer. Så denne Finn Gunnar som du snakker om, som sitter i salen her, han kunne jeg tenke meg å se. Kan du Det er reise deg opp? Staffingen Du må reise deg opp, så vi kan se hvem er en av de pionerene her som her. har hjulpet Statoil blant annet med å komme så langt som det har kommet. Og det er ny industri, men vi har holdt på i 17 år, da. Så Det er nettopp det, så derfor er det gøy at det stadig går fremover. Og du sa en ting. Ja. De kommersielle utfordringene må løses hvis dette skal bli industri. Det må jo være grunnsetningen her. Ja. Og det å, kan du si, etablere en forsyningskjede på For turbinene er det greit, og tårnene er det greit, men da på resten av infrastrukturen som vi trenger for flytende vindkraft, er viktig. Tusen takk, Simen Moxnes. Vi kommer til å høre veldig mye mer om Statoil fremover når det gjelder vind til havs. Og dere har jo veldig mye kompetanse å ta av når det gjelder å operere i havet.